இருந்தால் தருண Jeg tror det første løpet for Vegard Aasen i år med i rallycross. Har jo kjørt mye bilcross gjennom tiden, Vegard Aasen. Kjørt veldig mye i Sverige og har mye topplasseringer. Kanskje han legger seg litt breit for oss i det. Han tar første passeringen. Skal vi se om noen smyger seg ned i alternativet nå? Nei, det det ingen som gjør. Alle i hovedspor. Og fortsatt har vi Svein Erland Finnerud. Mono 240 der foran, som stuper ned i den usynet igjen. Nesten. Men det ingen tvil om at det Svein Erland Finnerud som... Ja, elegant kjørt her av Finnerud. Vegard Aasen og André Ottesen. Det at Lørdag virkelig smyger seg i gang her, sånn skikkelig! Og i det vi inne i siste rund til Kara i rallycross over 2,5, men det skal vi ta etterpå. Nå alle øyne rett av båte. Hitseier vinner 602, Svein Erland Finnerud. Vi får inn Vegard Aasen på en andre plass, og André Ottesen på en trøy. Takk, Ellis, i løpet. Den som stikker i kommando nå. Det er ingen ringer Vegard Aasen det, i sin Subaru. Det gikk imot skokatten, men... Men nå har Subaru fått trøbbel med... Skal vise Subaruen, og det Finnerud som kommer seg først inn til passering her nå. Foran Aasen og André Ottesen. Finnerud har fått skapet seg bakken ut til sitt av hilste. Har du venn i Subaru? Ja, og vår venn i Subaru, Vegard Aasen, han gikk i alternativen. Og husk på at det hans første løp med den bilen i rallycross. Og der, du skal ha kjørt litt grann i bil. Det brutalt maskineri, det det. Men nå har han fått sving i sveiveien. Og lukter seg på Finnerud, han rundt her. Og André Ottesen følger på. Her det jevnt. Finnerud ned i alternativen. Men da får nok Finnerud kanskje skaffa seg de meter han gjerne vil ha før Finnerud ønsker å bli flagget i motstånd. André Ottesen altså, i Fraurskog Høland, kjører sitt andre rallycross-kampen med den S40. Det rimelig ferskt i S40 der, og det morsomt. Men det var mann over på baken i rallyen i bilcross da. Men Svein Erland Finnerud, han stakk av gårde med hisseren nå. Vegard Aasen via Svein Erland Finnerud og André Ottesen. Finnerud og André Ottesen har vi ut på her nå. Ja, Vegard Aasen var den som dro den først gjennom skokanten der. I sin Subaru Impreza. Kunne virke litt uvant i stad, men nå begynner det virkelig å bli sving i sveivei. Men han har fått blitt litt mer kjent på nå, Vegard Aasen. Har med oss da André Ottesen, og den som har fått en skikkelig smell, Svein Erland Finnerøde, ifra Modum og Signal. Det det. Ser ut som det noe som har vært en liten tur bort i venstre hjørne. Så og kanskje litt, høyre bak. Ja, litt plastikk, så det bøyer seg fort. Det ordner seg, Finnerud, dette ordner seg. Men Vegard Aasen, en rund igjen i kommando her. Ottesen i sin S40. Fraurskog Høland går også inn da i alternativet. Dessverre så brøyt Svein Erland Finnerud. Ja, det kunne visst å kjøre mer rabalder før han fått fiksa litt på det. Men det Vegard Aasen som i teten og som tar seg en hitseier foran André Ottesen i sin Volvo. Vegard Aasen i Subaru i Impreza som tar det på starten her. Foran her Finnerud og André
Aasen til slutt I sin Volvo S40. Skal vi se på Vegard Aasen nå, mann? Behandler Subaruen på et elegant vis gjennom hitet sitt nå I fjerde omgangen. Her det brett som rakkeren finner ut. Det gjør også da at André Ottesen blir stående. Begge to ser ut til å komme seg gårde, eller blir André Ottesen igjen? Det får vi tids nok vite. Vi følger Nilsen opp I grusningen der. Har fått skaffet seg massevis av plass. Og mer eller mindre kan gjøre som en vil. Hvis en tar en glutt I speilet, så ser de jo det at det I hvert fall ikke noe stress med noen karer på bakskjermen mine. Men der finner du på en annen plass. Det Ottesen på en trea. Og vi har Vegard Aasen I Subaru ned på asfalten til ny passering. Og hør på Subaru Aasen og fungerer fint. Det godt I kroppen, om jeg må si det selv. Og Finnerud, han driver og tar igjen på den breie svingen sin. Dette har fant seg egentlig ikke I. Vi har Finnerud nede I alternativet. Vi har Ottesen også på begynt på siste runde. I det vi kan ta imot Vegard Aasen Aasen som... Dette moro. Vi ønsker deg lykke til. Her har du litt Martin Skanke-video som trener på de fire. Tusen takk. Vi I gang med, og det Vegard Aasen, André Ottesen, og så en Finnerud som vi ser av gårde. Med Vegard Aasen I tet foran Finnerud og Ottesen I den rekkefølgen. Ja, det virkelig Vegard Aasen. Vi ser han sleit en del I går. Ja, han gjorde det. Men det var første løp med denne bilen. Det hjalp og hjalp utover dagen. Og nå ser vi at det litt av en søndagsmorgen I Subaru til Vegard Aasen. Det det. Vi har på en andre Svein Erland Finnerud, og vi har André Ottesen I Finnerud på en tredje der. Og det hennes andre løp med bilen. Hun kjørte på landskamp første gangen der, og kjørte vel noen motorproblemer der. Det husker vel du som var på landskamp? Ja, det gjorde det, men nå må se. Og det nok snakk om å ha lagt opp litt av en sommer for den bilen her. Men vi har Vegard Aasen I tet. Vi får inn Svein Erland Finnerud til henne. Han ligger på andre plass, og så har vi André Ottesen fortsatt på en tredje. Foran Aasen skal vi se om det ro på Hjortmor, selv om han I hovedspor. Og de andre Finnerud og Ottesen går I alternativ. Det Ottesen av Sjesbo Betong som sin sponsor. Mye betong oppå her, ja. Ja, det nok ikke mye betong I Volvoen I hvert fall. Men hit så det går til Vegard Aasen fra Nedre Hallingdal. Vi får en annen plass på Svein Erland Finnerud og tredje til André. Ja, vi kommet til over 2,4 liter, og det Vegard Aasen, som har begynt å kjøre seg inn på Subaru-pressen han har kjøpt. Kjører altså nedre Hallingdal. Og det sanka 42 poeng. 602 Svein Erland Finnerud, den hvite og blå 240. Modem og Sigdal, han har sanka 34. Og vi hadde 604 I fra Aurskog, Høland, André Ottesen, sine Volvo S40 hvite og rød der altså med Sjesbo Betong. Romerike Betong Transport var det. Romerike Betong Transport. Jeg skal ikke ta kjøst som noen der. Det var Romerike Betong Transport som var sponsor for André Ottesen. Det hennes andre løp I rallycross. Kjørte på Momarken på landskampen, men kjørte dessverre problemer med motoren etter første runde. Det nok noe godt for å få seg en ordentlig helg hvor ting fungerer. Og vi ser om det går. Men Vegard Aasen, han har begynt å forutdele ham med Subaruen. Og skal Subaru på. Klarer å holde Svein Erland Finnerud. Og det var sikkert Arturaren bak seg. Og inn I alternativ nå stikker André Ottesen, Aurskog Høland. Og foran hos Vegard Aasen her det brett. Det går så støvskyene står gjennom skogsvin og skikana. Og Vegard Aasen kjører vel når han kjører bilcross, så kjører han powerbanden I hvert fall. Den godeste Vegard Aasen kjører mye bilcross også, kjører mye I Sverige.
Vegard Aasen. Han kjører mye ut av bilen. André Ottesen oppe på andre, og Svein Erland finner du nede på tredje. Men det likte ikke vi går, så han stakk i alternativet. Han ville ha igjen, i hvert fall av plassen sin. Jeg tror ikke han klarer å lure Vegard Aasen. Det jo en tidligere bil kjørt av Orvenne ifra det blir det Sørland. Espeland, Knut Inge til fornavn, som har hatt av den impressen tidligere. Men Romerike Betongtransport med André Ottesen, kaller andre. Dyktig jente til å kjøre bil. Og etterfullt igjen da, Svein Erland Finnerud. Ja. Vi på siste runden, og det blir A-finale-seier på Vegard Aasen, Nedre Hallingdal. Vi gratulerer A-plassen til André Ottesen, Aurskog Høland og tredje Svein Erland Finnerud, NMK Modum og Vegard Aasen.